Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et nytt praktisk problem knyttet til geometriske rekker. Det problemet vi skal se på handler om oljeutslipp. Vi tenker oss at vi har en oljetank, slik, som inneholder olje. Og så er det slik at på et eller annet tidspunkt så skjer det en skade på den oljetanken, og så begynner det å renne olje ut. Hvis vi måler det utslippet, så ser vi at det første minuttet etter at skaden har skjedd, så renner det ut 132 liter med olje. Og hvis vi fortsetter å måle, så ser vi også at utslippet det avtar med 2% per minutt. Så for hvert minutt som går, så reduseres utslippet med 2%. Skal vi nå svare på noen spørsmål i forbindelse med dette? Og det første vi skal svare på, det er mengden med olje etter første timen med utslipp. Og det kan vi fint svare på. Og da trenger vi litt informasjon som vi fikk til å begynne med her. Og hvis vi da lar A1, altså det første leddet i rekka vår, være utslippet det første minuttet, det var 132 liter. Da ser vi at siden utslippet avtar med 2%, da blir det en kvotient som er da vekstfaktor ved minkning. Den vil da være 0,98. 1 minus 0,02. Da får vi den her. Og da kan vi fint beregne summen av de 10 første ledda, fordi vi har jo en formel som sier at summen av de 1 første ledda i en geometrisk rekke, det er A1 ganget med K i nt minus 1 delt på K minus 1. Og hvis vi da setter inn for de 10 første ledda, så vil vi få at summen av de 10 første ledda, det vil være A1, som er 132. K-en er 0,98, og N-en er 10. Minus 1, delt på 0,98 minus 1. Og hvis vi regner ut det, så får vi at dette er ca. 4636 liter. Så utslippet den første timen, det er da 4636 liter med olje. Men hvor mye slippes da ut totalt? Og da må vi fortsette denne rekka her slik at den går uendelig langt. Og da ser jo vi at siden kvotienten her er ligger mellom verdiene minus 1 og 1, så kan vi si noe om den rekka, fordi den er konvergent. Og det betyr at den går mot en bestemt verdi. Og da kan vi bruke formelen summen av en uendelig geometrisk rekke, der hvor kvotienten ligger mellom disse verdiene, er da A1 delt på 1 minus K. Og hvis vi regner ut det, så har vi at det blir 132 delt på 1 minus 0,98. Og da får vi så meget som 6600 liter. Så det betyr at det totalt var 6600 liter med olje i denne tanken da utslippet startet.